Det var noe virkelig vanskelig ting å... Det er jo blitt ganske... Jeg synes den er kjempefin. Gøy. Det er uvant. Har du gjemt til beste slutt? Nei, nå er det... Det er en masse, tenker jeg. Eller jobber vi når vi føler for det? Ja. Det er akkurat om vi...